Best av alt, du kan få den skreddersydd. Ford introduserer den nye Transit, markedets tøffeste yrkespartner. Nye Ford Transit. Noen setter prisene opp. Og ned. Hæ? Og opp og ned. På Rema 1000 gjør vi det litt enklere. Og mye billigere. A real deep pan. Hollywood Pizza. Try it. Noen butikker har en mengde tilbud, men mangler utvalg. Hos oss slipper du å endre oppskrift underveis. Ja, god kveld og velkommen til nyhetene her fra TV Vest med disse overskriftene. Stavanger kommune vil øke hjelpen til gjeldsofrene. Rådmannen legger frem nytt forslag til tiltak. I kveld er det operapremiere i Stavanger, og vi har vært på prøvene. Sandnes sykkelklubb satser utradisjonelt. Nå skal eliten i sykkelklubben tråkke pusten ut av konkurrentene. Men først til en ny satsning fra politiet. Søndag startet politiet og lensmannsetaten nemlig en landsdekkende kampanje. Og denne vil ventelig skape en del reaksjoner. Nå har vi gått sammen, politiet og lensmannsetaten, og gått ut med denne kampanjen her, for dette med for å kalle oss potfolket i gåsøgne. Nå vil politiet at sannheten skal komme fram. Med beinharde annonser, korte informasjonsfilmer og en kampanjeuke vil politiet og lensmannsetaten ut og møte folket for å fortelle det vi ikke vet om hverdagen til lovens håndhevere. Kynisk kan det kanskje virke, men vi ønsker å fremstille hverdagen til politimannen sett gjennom en politimanns øyne. Disse bildene som ble presentert, det er hverdagen på politimannen, det han ser hver dag. Det er det som fester seg på nettinnene hans, det er det han tar med hjem når han tar av seg uniformen. Politijobben den slutter ikke når du tar av deg uniformen. Politiet er ute etter å påvirke følelsene våre og politikernes følelser. I år er det bevilget 3,6 milliarder kroner til politi- og lensmannsetaten. Kriminalitet vil koste oss om lag 40 milliarder i 1992. Politiet ber rett og slett om mer penger. Vi håper at den skal vekke en debatt både blant publikum og hos politikere, og at publikum skal øke det presset som er nødvendig for at politikerne skal skjønne at servicen til overfor publikum den bør være bedre enn det den er i dag. Er det alldeles for dårlig nå, som andre ord?
Så langt ressursen er per i dag, så om det ikke er for dårlig, så mener vi ikke at det er tilstrekkelig. Det er ikke holdbart at 170 000 sager på landsbasis blir henlagt. Denne kampanjen koster mye penger. Det blir gjort på dugnad. Det er korrekt. Dugnad, det er ordet, og pengene de går av politifolkene sine egne lommer. Ja, og fra dette skal vi over til en nyhet fra idrettslivet. I dag har håndballforbundet nemlig sagt nei til at Svein Tore Jakobsen skal få trene SIF. Denne avgjørelsen kom svært overraskende på Stavanger-laget. Gjorde det for så vidt for oss, de gjorde nok det, men nå har ikke jeg fått snakket med hverken Svein Tore eller med håndballforbundet nå, slik at jeg har ikke detaljene rundt dette her, men en negativ avgjørelse på det var overraskende for oss. Men hva vil dere gjøre nå? Ja, det vet vi heller ikke helt hva vi skal gjøre nå, eller vi vet hva vi skal gjøre, men hva utfallet det blir, det vet vi heller ikke. Vi kommer til å sitte sammen nå, eller sette oss ned nå i helgen, ta det litt med ro og tenke gjennom dette her sånn. Vi må få Svein Tore i tale, vi må få Norges håndballforbund i tale, så vi får litt detaljene spesielt da fra håndballforbundet sin side her. Og så får vi sette oss ned og vurdere dette her og se litt på hvordan vi skal få det til. Men vi har ikke gitt opp håpet rundt Svein Tore ennå, det har vi ikke. Er håndballforbundet urimelig? Det vet jeg ikke. Jeg får vente til jeg har fått snakket med de og høre hvordan de begrunner dette her. Så får jeg heller komme tilbake igjen til hvordan vi synes dette hele er senere. Inntil jeg har fått detaljene, så vil jeg ikke kommentere det så voldsomt mye. Men annet enn at jeg sier, vi har ikke gitt opp håp i det hele tatt enda. Ja, og Espen Karlsen ble intervjuet av Olav Slettan. Og det er håndballforbundet som mener at Svein Tore Jakobsen ikke kan kombinere trenerjobbene både for damelandslaget og SIF. Og Svein Tore Jakobsen sier i dag at han ikke vil gi slipp på landslaget for damer, dersom han må velge mellom de to lagene. Even Jordal, kjent i forretningslivet gjennom jappetidens Vest Invest og Stavanger Tank, krever 10 millioner kroner i erstatning fra det danske selskapet DMK Leasing. Jordal ville i fjor kjøpe 4 skip fra danskene, men disse ble i stedet solgt for sterk underpris til en konkurrent. Dermed mener Jordal at han har blitt snytt for en god handel. Stavangermannen sier til TV Vest at han allerede hadde en bindende avtale om kjøpet. Og nå skal vi møte en mann som lever av å be. Ikke en prest, men en forbeder. Biskop Bjørn Bue har nemlig ansatt en mann i halv stilling som forbeder i Stavanger bispedømme. Og med dette har interessen for bønn tatt seg kraftig opp for mange. Biskopen har bedt meg om å jobbe spesielt med forbønnstjeneste. Gjør det på to plan, både med å bruke tid til å be selv, og med å kunne være med og inspirere og utfordre andre til bønn. Hører du noe når du ber? Så er det veldig personlig, egentlig. Men jeg opplever vel en sjelden gang at Gud forsiktig napper meg i armen og henleder oppmerksomheten min på ting. Vi ber inderlig natt og dag om å få se dere igjen og sette i rett stand det som enda mangler i deres tro. Skal vi bare be for dagen, og ikke minst for dere som skal i begravelse. Takk, Herre. For å ta et eksempel fra den tiden jeg var i Nord-Norge da. Da var det en gang, det var en veldig vanskelig og betent situasjon i en menighet. Veldig langt borte fra der jeg bodde, men han som var prest der, var kollegaen min. Så henvendte han seg til meg, så sier jeg det at det er en god del av damer i menigheten min som er veldig opptatt av bønn. Vil du at jeg skal be for dere i kveld når dere skal drøfte denne konflikten? Ja, kunne det ha noen hensikt? Ja, ok. Så ble jeg mening om at jeg skulle be 4 damer der om å be. Så ble jeg mening om at jeg skulle be selv for en veldig vanskelig konflikt. Ting hadde låst seg ordentlig. Og de skulle ta hverandre liksom, på et møte. Ok, jeg ba, og så fikk jeg en glad tilbakemelding fra kollegaen min at de hadde opplevd en utrolig fin atmosfære på det møtet, og ting hadde løst seg veldig godt opp.
Jeg tror det er en atmosfære og en åpenhet for bønn blant oss i dag som det ikke var for noen få år siden. På hvilken måte da? Jeg ser bare at det er langt flere menigheter som setter bønn organisert på dagsorden i Stavanger Bispedømme nå enn det var for noen få år siden. Jeg ser at henvendelser fra bønnegrupper og bønnekvelder og bønnesamlinger er stadig økende. Så sånn sett så tror jeg at det er flere mennesker er opptatt av dette. Ja, jeg synes det er sikkert også når du har dine bønnestunder, så er jeg glad hvis du tar med noen visitasveker som skal inn i Klepp. Mm. Det blir en veldig tett veker, det er et stort prestegjeld og mange menighetsråd som skal møte. Har du aldri hatt lyst til å gjøre noe annet? Enn å be? Det er klart det. Jeg er ikke noe spesielt from. Det hender at jeg har en enorm glede av å be, og det hender at det er ordentlig arbeid og slit. Og det hender at jeg trodde at jeg satt og ba, og så plutselig var tankene mine et annet sted. Jeg tror jeg er nokså menneskelig og sånn, altså. Men lyst til å gjøre noe annet. Altså, akkurat nå så føler jeg meg enormt privilegiert som får lov å bruke tiden min til dette. Det gjør jeg. Men at det kan være kjedelig og slitsomt, ja. At det kan være gledelig og rikt, ja. Og nå til en gladmelding fra næringslivet i Haugesund. Haugesunds rederiet Knudsen OAS er blant favorittene til å stikke av med kontrakten for transport av olje fra Heidrun-feltet. Kontrakten er verdt flere milliarder kroner. Statoil og Conoco vil bestemme hvilket rederi som får kontrakten i løpet av juni måned. Rådmannen i Stavanger vil på bystyret mandag legge frem nye forslag til tiltak overfor gjeldsofrene. Kommunen har allerede økt dekningen av boutgifter med 20% det siste året. Det nye forslaget fra rådmann Fagreng vil gå inn for en utvidelse av ordningen i forbindelse med mennesker i gjeldskrise. Distriktssosialkontorene kommer til å få en sentral rolle i Stavanger kommunes nye tiltakspakke for gjeldsoffere. Rådmannen i Stavanger foreslår en egen rådgivningstjeneste for gjeldsoffere. Du har problemer med økonomien. I tillegg foreslår Ragnar Fagreng å stille kommunale midler til disposisjon til gjeldssanering. Hvor vil kommunen hente økonomiske midler til dette? Det har vi ikke lagt fram i denne saken. Vi har sagt at det kommer vi tilbake til. Kommunen vil kunne klare å skrape sammen penger til dette, men det sier seg selv at det går selvfølgelig på bekostning av andre oppgaver som må vente. Er politikerne for eksempel villige til å utsette opppussingen av bystyresalen? Den saken tror jeg ikke vi skal blande sammen. Jeg tror vi må prøve å dekke de utgiftene på annen måte som kommer i denne saken. Hvis formannskapet sier ja til dette, så vil vi komme tilbake til finansieringen og rammen for dette senere. Rådmannens forslag til tiltak overfor gjeldsofre legges frem på bystyremøtet på mandag. Om politikerne går inn for det, vil nye tiltak være i gang i løpet av en måned. Den nye gjeldsofferloven vil nå forholdsvis få gjeldsofre. Hvor mange flere vil Stavanger kommune nå ut til? Ja, det er i hvert fall langt flere. Jeg kan nevne at i 1991 så hadde kommunen 2400 klienter som har vanskeligheter på grunn av boutgiftene. Så en vesentlig del av disse vil antagelig være gjeldsofre. Så vi må ha en videre målsetting. Hvor mange flere vil det si? Det er umulig å si, men vi har et ansvar for at folk skal kunne tilfredsstille visse minimumskrav, og det gjelder også de som er gjeldsoffere. Om noen ganske få minutter er det klart for operapremiere i Lille konsertsal i Bjerksted, og slike evenemang skjer som en ikke hver dag i Stavanger. I kveld skrives det operahistorie i Stavanger. For første gang settes en opera opp i sin helhet med solister, kor og orkester. Det er studenter ved Rogaland Musikkonservatorium som framfører Henry Purcells opera Dido og Aeneas, en kjærlighetstragedie av beste merke. Foruten å være den første fullskala operaoppsetting i Stavanger, er forestillingen unik også på en annen måte. Tilsammen har 7 videregående skoler i distriktet samarbeidet om scenografi, sying av kostymer, trykking av program. Kort sagt, lagt alt til rette for å gi oss en lokal operaopplevelse.
for operaen nemlig fremført hver kveld denne helgen samt mandag. Nylig beslagla tollvesenet i Egersund 180 flasker brennevin. Det hevdes at Egersund er blitt et eldorado for smuglere. Tollbetjeningen lever i uvisse om når tollstedet blir nedlagt, noe som sliter på entusiasmen. Når tollstedet forsvinner, kan en tenke seg at det blir enda lettere for smuglerne. Det blir ikke mer fritt fram i Egersund, heller på hele kysten. Du kan si at Egersund er blant de 33 tollstedene som skal nedlegges. Og de aller fleste av de tollstedene, de befinner seg i, du kan si, Sørlandskysten og opp til Egersund. Der er noen nordover, men mesteparten rammes her i sørlige delen av landet. Smugles det mer nå enn før? Det er jo avklart både av tollvesenet og da særlig politiet at dette kan gi en kolossal gevinst. Og så er det jo skattefritt, og det er jo gildt å ha en krone på siden uten at det skal skattes. Er det frustrasjon blant tollbetjeningen i Egersund ved at de lever i uvisshet om tollstedet blir nedlagt i nærmeste fremtid? Ja, det er klart. Når det ikke kan gi en konkret svar og få en avklaring på denne utviklingen som er, og vi vet at det arbeides intenst i få aktuelle personer om å få tollstedet nedlagt, og få to av de som jobber her overført til Stavanger. Og at jeg som har kommet opp i faktisk talt en alder, der de vurderer jo at vi kan bli førtidspensjonerte, så er det opplagt at det er ikke noe som stimulerer til innsats, og spesielt ikke til å være idealist. For en tid tilbake beslagla betjeningen ved Egersund tollsted et større parti narkotika. Det hevdes at en av grunnene til beslaget var godt kjennskap til lokalmiljøet. Det stemmer det. Vi kunne utifra de signalene som vi hadde fått og gode forbindelser med politiet, så kunne vi gå rett på plassen med en gang, for vi visste hvor de skulle slå til. Selges det smuglesprit ganske fritt i Egersund-området? Det kan ikke jeg uttale meg om. Jeg har ikke hørt at det selges i Egersund, men jeg vet at i andre deler av dette landet, der selger de spritten på døren, akkurat som jærbonden selger sine jordbruksprodukter på døren. Er folk som vil smugle en blitt flinkere til å finne smutthull til å bringe i land varene sine? Og jeg tror ikke de tar leid etter så store smutthull. Jeg tror helst det er at de er store dører, de kan bare spasere rett i under. Og fra smugling av brennevin skal vi over til noe ganske annet, nemlig sport. Sandnes sykkelklubb har de to siste årene vært preget av til dels tunge oppoverbakker. Men fra og med i år sattes det friskt på et 14-manns elitelag som skal tråkke pusten ut av konkurrentene. Dette laget er svært lovende, og det første målet om å få to ryttere til OL i Barcelona burde kunne lykkes. Det er forlenget treningssesong og mental trening som er klubbens hemmelige våpen. Dette har gitt elitelaget en motivasjon som konkurrentene bare kan se langt etter. Med best! Sykkelglede. Hvordan å ha akkumulert litt sykkelglede sånn helt nede på bånd i nervesystemet, da. Sånn at du har litt ekstra i reserve den dagen du er helt tom for krefter. Den største forskjellen som vi har gjort i forhold til det som blitt gjort i Norge tidligere, det er at vi har tilknyttet en psykolog som heter Bo Olsson, som vil prøve å utvikle disse rytterne på det mentale planet, samtidig til å koordinere dette på en slik måte at de tenker likt under sykkeløpet, og da tror vi kan få utnyttet hver enkelt mot at vi får felles resultater. Jeg har 3-4-5 kilometer til mål. Det er unnakjøring og stor fart fra før av. Og det blir litt kritisk på grunn av stor fart, så du begynner å bli redd for å dette.
Hvis du da samtidig husker litt vagt baki der hvor vondt det var å dette før, selv om det er 5-10 år siden, så vil det hindre deg i å virkelig trå til. I dag er du god nok som syklist til å holde balansen og gjøre de riktige tingene rent teknisk balansemessig. Men likevel så husker du fra den gangen du ikke var god nok til akkurat de tekniske tingene. De tekniske ferdighetene. Og det kan gjøre at du holder deg selv litt tilbake. Kan du huske at du har hatt konkret bruk for det du har lært under denne mentale treningen? Ja, jeg kan huske et løp i Belgia der jeg var fremme og kjørte i brudd, og jeg holdt på å ramle av. Der jeg også husker det Bo sa om å komme over smertegrens og holde et hjul. Men det skal mer enn psykologi til for å sykle seg til topps. Elitelaget til Sandnes sykkelklubb har dratt til Belgia for å få tidligere vår og lengre sesong for løp og trening. Nei, det er klart. Det blir mye trening der nede og løp, men det gjør bra når vi kommer hjem igjen. Starte sesongen hjemme. Med Best, Best, Best! Er det helt sikkert? Ja! Ja, så får vi håpe det går rette veien for Sandnes sykkelklubb denne sesongen. De av oss som har tilgang til et vindu vil kanskje ha lagt merke til at tåken er tett. Og denne tåken skaper en del problemer ute på sola. Flyene kan lette, men det er vanskeligere å ta dem ned. Blant annet er det nok en del folk som venter på sydenfarere fra Spania. Disse skulle ha landet på sola klokken 15, men de sitter nå på Gardermoen og venter. Og der kan de nok bli sittende en god stund til. Og hva som vil skje med denne tåken, det er ikke meteorologene sikre på. I morgen venter de i alle fall litt yr og regn og tåke i fjellet, og lettere vær ut på kvelden i morgen. Og før vi gir oss helt for helgen, skal vi til popbransjen. Stavanger-gruppen Mod, som for 10 år siden gjorde rent bord på platebarometerne, selger nå som varmt hvetebrød, for å bruke en gammel klisjé. Gruppens nye trippel samle CD selger nå fortere enn man klarer å pakke den inn. Og med bilder fra denne pakkingen pakker vi sammen, takker for oss og ønsker alle en riktig god helg. Når han går, alle snur og ser på han. Sløy det, så snygge som han er. Han forstår, vi kan ikke akseptere han. Har ingen fortid å se tilbake på. Han sier det, at på døden får jeg fred. Da skal ingen plage meg igjen. Jeg skal ha ro, der hvor jeg og Jesus skal bo. Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Han som lever av gammelt brød og vann. Hvor han kommer fra, vet bare han. Tore Tang. Noen butikker har en mengde tilbud, men mangler utvalg. Hos oss slipper du å endre oppskrift underveis. Bilhuset feirer 20-årsjubileum med supertilbud i mars og april. Ved kjøp av Toyota Carina 2, nåværende modell AT171, selger vi en jubileumspakke bestående av 4 pigghjul på felg, radio og kassettspiller, tyverialarm med fjernåpning av alle dører, alt ferdig montert for kun kroner 1000. Ordinær pris kroner 11.900. Men du får også vanlig rabatt på bilen ved kjøp uten innbytte, eller
en skikkelig innbyttepris. Bilhuset Toyota, en tillitssak. Spør de som kjenner oss. A real deep pan. Hollywood pizza. Try it. Hva skal jeg gjøre nå? Du vil ikke se på meg. For ingen oppmerksomhet. Hvis jeg ber om hjelp av kompisene, får jeg alle svaret du har selv. Jeg er like hold med, de får ikke hjelp fra deg bak selv. Hvis jeg satte tjener, ville hun bry seg. Hun snur bare ryggen til. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg ber om hjelp av kompisene, får jeg alltid svaret du får deg selv. Jeg er like hold med, de får ikke hjelp fra deg selv. Så gjør meg tid.
meg tid. For jeg ser om jeg får det til. Jeg har jo lov å prøve meg. Det alt for tid på seg. Dere ser på TV 3. Her er igjen klart for 3 minutter nyheter. God kveld. Regjeringen anerkjenner Republikken Georgia som suveren stat. Det opplyser utenriksminister Thorvald Stoltenberg. Norge legger vekt på... Back to the place where they started the game. Whoa, whoa.